Hallo, da er vi tilbake igjen med Toy Story. Toy Story 2. Dette er jo, dette er Quest 2. Delicious. Å, det var, det sto at i hvert rom så er det en quest, så da regner jeg med at vi skal ta litt hardcore parkour. Get reward. Nå kommer jeg til spawn pointet der. Jeg er ikke den som er flinkest i parkour. Haha. Ja, sakk. I own. Vær så god. Boom! Takk. Vet ikke jeg hva går, men... skjønner ikke helt hva vi skulle her. I think we have a little problem. Det var i hvert fall ikke noe inni her. Fuck! Du, spawner du på spawn? Jeg spawner på spawn, ja. Altså, der er spawn. Hvis du kjenner hva jeg mener med spawn, da. Den vi lagde. Faen! Ja, men jeg vet ikke helt hva vi skal med den greien der. Herregud, jeg tror jeg la ping. Ping pong. Ikke ping pong. Ping. Ping pong. Er det rart at PC-en din hoster serveren på? Men skal vi prøve å... Hvor var det du skulle nå, egentlig, Håkon? Neste rom. Ok. Ut av rommet til Andy. Adi bla. Jump on the desk quickly. Desk? Hvor er den? Nei. Nei. Men nei, vi har ikke fått alle... Jo, da har vi. Dry to bison. Åh, det var svært. Au! Åh, det var svære trapp. Trappet din. Au. Au. Håper ikke det er mer enn 10 stykker. Jeg ser dem på så dumt ut. Ah. Jeg går til å dø. Åh, siste trinn igjen da. Åh, det er akkurat. Det er dårlig gjort. Hvor er vi skal nå? Åh, vi går inn der! Wow! Vi kunne bare gått på kanten her da, Håkon. Vi er kattur. Complete quest basement first. Ok, kjelleren. Here we go! Here we go! Da er det zombie rett etter da. You ain't touching my friend! You ain't touching my... Oh, spider, you gonna mess with me? Oh, that's it! That's dig. Du også. Hehehe. Jeg mente spideren. Teft. Nå, men du har strøk for det. Takk for komplimentet. Ah, Håkon, jeg vet hva du skal. Jeg kommer. Og sånn er det du skal... Wow, den stiger der. Åh, jeg skal ta creeperen. For jeg har bow and arrow. Det har ikke du. Nei, jeg har ikke det, Håkon. For jeg tror virkelig ikke at jeg har. Er det? Ja. Åh, XP, Håkon. XP. Åh, shit. Et eller annet som følger etter meg. Et eller annet som... Følger etter meg. Åh, shit. Spider. Følger etter meg. Ja, tøft. Ja, jeg tror jeg fant ut hvor vi skulle. Kjører på normally 80 fps da, men allikevel så kommer det plutselig bare når jeg... Out of memory. Tøft! Men jeg vet ikke om vi skal ha... Kjøy til deg! Hvis du ikke klarer den parkouren der... Hva? Ja, men jeg glemte å løpe. Da kan jeg legge opp. Du skulle ikke cheate! Jeg gjorde ikke det. Hva er det jeg sier ikke deg? Ja, så du ikke det, eller? Du er dårlig. Faen! Du! Dårlig! Du dårlig! Hvor er det dårlig? Åh, jeg har torch. Der, og så kunne vi gå der, der. Og så kunne vi gå der. Og så har vi penger til deg der. Så vet jeg ikke hvor vi skal nå. Håkon! Hvor skal du nå? Si det, du.
Måtte spørre meg om det. Det var bare den vi skulle ha, for å komme hele veien opp her. Tydeligvis. Hva er det du skal bruke de pengene til, egentlig? Kjøpe det vet jeg like godt som deg. Kjøpe hasj? Ja, men du skulle ned i kjelleren, stod det. Nei, det stod ikke at du skulle ned dit. Vi måtte... Complete quest in the basement first, da. Gling! Energist! Ja, nå stoppet det seg borte, så da blir det sikkert... Out of memory. Living room. Ah, ok. Jeg vet ikke. Jo. Hi, boss. In Andrew's room. It was only a warm-up. Now it's time for some real challenge. In living room... Det er masse kiste bak veggen. You have three major quests. And one side quest. Your first task is to go back upstairs and climb on the shelf with the books. Herregud, ass. Det er varm. Go and find lost piggy. She had a PPT for you next move. Sheep. Hva er PPT? Har du den boka til den der... Der, Minecraft has crashed. Det kommer en ny crash-melding for hver eneste gang. Tøft. Det er ikke tøft, skal jeg si det. Du vet den der søvn vi møtte? Søvn. Sævulf. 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 Ja? Tok du boka han hadde? Vent da. Nå må jeg bare sjekke en ting. Bare for at det her ikke skal ta år og dager for dere som ser på, så bare gjør jeg det fly. Vi fly faktisk. Fly! Det sto... in Andrew's room there was only a warm-up, now I'm going for a really just. Your first task is to go back upstairs and climb on the shelf with books. Er det... Så skal jeg vite det. Det er ikke bok. Åh, den ja. Åh, nå hagler du ut det. Ha. Nei, ja, så sto du der. Nå skal jeg bare sjekke noe. For at nå skjønner jeg egentlig ingenting her. Er ikke det spawn point da? Nei, det var ikke det. Ja, men vi skulle bokhylle. Jeg har aldri sett en bokshelf. Men jeg har sett en bokshelf. Har du aldri sett bokshelf før? Kjøpt mori. Der! Åh! Skulle vi vent da, det sto... It's to go back upstairs and climb on the shelf with the books. Åh, ja, der ja. Dumme meg. Åh, det er en kiste her nede. Ups, ha det på fly. Så. Ja, du, det er en kiste her. Ja, men den har vi tatt. Åh, du er så kjedelig. Ikke min feil, det. Ja, hvem andres? Hvem dette er først, hæ? Du har det! Ja, endelig så skjønte jeg hva vi skulle. Da skjønte jeg hva vi skulle. Åh, vi skal ha litt en skull-sak-greie. Åh, såpass parkour, ja. Her er det vanskelig parkour. Nei. Nei, ikke for deg nå. Men for meg er det litt verre. Skulle hatt sånn der counter på siden av skjermen, vet du, hvor jeg kunne telt hvor mange ganger jeg deva.
Åh, oh, der skal du være glad for å teleportere deg right in time. Bare se hvor flink jeg er til parkour. Jeg er rett bak deg. Secret button. Jeg skal bare legge fra meg litt ting. Har du lest Living Room? Secret. Yeah, found the secret location. Just use the button from the chest. In a red wall block to unlock the door. Sånn funker det da. Egentlig ikke. Ah. Men har du lest Living Room? Ja. Yeah. Render distance far. Åh, så nice. Fett. Åh, så jævlig fresht. Dritfett, ass. Ja, nå stikker vi til neste. Oi, sånn. Kommer vi ikke ut igjen, da? Gli. Turn! Jeg skal lukke deg inn. Det var ganske slemt. Nei, jeg synes det var rettferdig. Rettferdig. Hvor er du da? Vi skal hoppe ned i det webbet her. Oh. Han visste ikke livet av det. Der er piggen han snakket om. Hungry det gjorde man piggy. Før. Hungry piggy. Hi, boss. See where I climbed now. I don't know how to go back. Alright, your points will. I ate them. I don't know if you want to see them now, but you can search them in my stomach. Don't forget to help this poor sheep standing on the other side of the room. I need... Men har ikke vi gjort den ene questen nå? Drønt! Åh, jeg skal ha den siste der. Elinus, faen! Og masse sånne skelig greier. Tror kanskje jeg er største Minecraft-kløna som finnes. Turn on day on. Turn day on. Åh, shit! Hadde du liksom bare, why? Håkon, jeg tror vi kommer til å få litt problemer. Her skal vi ikke åpne dører, Håkon, forresten. I den labyrinten her. Tenker jeg meg. Står du noen plass? Nei. Nei, da har vi gjort det. Nei, ikke. Da er likevel veldig confusing. Tror du egentlig ikke er meningen å gå igjennom noe sånt? Åh! Oh! Alt går i retro hos meg. Du vet hva retro er. Retur? Retur, ja. Men... Åh, oh, jeg fant... Oi, oh, jeg glitchet meg skikkelig bra. Jeg står oppå de dørene her. Jeg fløy ikke det helt tatt, sånn seriøst. Hva er det samme gjorde jeg? Det var litt lett. Wow! 3, 2, 1. Au. Bunny jump. Ha. Ja, vent litt. Jeg skal bare ha påfylling med piler. Nei, det er juks. Har du da vel ikke? Nå har jeg to stacks med pil. Det er juks! Åh! Oi, jeg er oppe i rumpa til den søvnen der. Nei, vent på meg. Men du har ikke vi gjort den ene questen ferdig nå, da? Men det er ikke noe... Vi har ikke startet noe quest enda. Nå starter vi quest. Bæh! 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 Hva har jeg fant bøkken? Translate mode on! Thanks, boss. You're my hero. I didn't think that anyone could help me. But you came. Get your reward and read in another instructions. Ja da, du trenger ikke. Checkpoint. More points. Great job, Buzzabbe. Exit. Quest in living... Kan ikke du lese litt du også? Nei. Quest in living... Det er litt vanskelig når du er der. Are almost completed. There is one more task to do. Do you see the green couch standing in front of the TV? I heard that dangerous bugs are inside of it. Not just an answer, but no, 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 no. Åh, sånn annen bok var det du ga meg. Kitchen. Åh, det er sikkert neste quest da. Ja, stikker allerede. Ja, vent litt da. Follow me, I know the routes. Jeg vet hvor vi skal. Perfect. Wee!
Exit. Jeg skal bort hit. More penger. Brampam. Brampam. Hei du. Hei du. Ja? Er ikke Buzz Lightyear som har jetpacka? Ja. Funker ikke på meg. Hva søren? Buzz Lightyear er ikke han Superman da. Just ok, hva var det skulle nå? Ikke kitchen, scared sheep, hungry, more points. Bæ. Sit out of that, baby. Hvor er denne kjøkkenet? Kitchen. Ja, vi skal ikke dit enda. Det er bare for noen ekstra poeng. Og nå skal vi sikkert svømme opp her. Hungry. Hei. Full gas, yay! Green card standing on front of the TV. I heard it's dangerous. So. Hæ? Åh, det var penger der. Men, hvor skal vi nå? Ja, vi skal sikkert på kjøkkenet, tenker jeg. Jeg har ikke fått en nytt quest, tror jeg. Masse penger har du nå. Jeg har 5 forresten. 40. Ja, åh. Hoppa du ned igjen? Nei, men jeg kommer nå. Fordi jeg svømmer opp nå. Det trenger du ikke. Hvor er det neste? Hvor er det vi skal nå? Kiste. Jeg tar endelig kista. Nei, det var bare egget han hadde lagt. Åh, her kan vi sikkert droppe ting og så hente det senere. Hva da, for eksempel? Vet du noe? Nei. Få de 5 bæsjene dine. Dette kan jeg være så snill, faktisk. Nei, å, her er fjernkontrollen. Jeg trykker på knappen. Og jeg går på kjøkkenet. Hei, du. Nei, jeg følger etter. Shit, kan vi gå under her, egentlig? Det mappet her er farlig. Og kult. Det er dritkult. Det er tøft. Det er tøft. Å, shit. Da var jeg som skjøten til det. Mordi, skjøten til det. Kom igjen, den mappen her er rått, men det er også litt sånn confusing. Confusing. Confusing, det var ikke det jeg skulle si. Dø, den stegge zombie! Climb up the ladder. Jeg vet hva kjøkken er, jeg vet kjøkken nå snart. Kom igjen da, kom igjen da, posekassen. Posekassen, oi, pst da. Kom her, profekappen. Kom her, profekappen. Complete quest in the kitchen først. Ok, vi skal i... Vi kaller kitchen først. Håkon, vi skal ikke der. Dette er basement. Ja, men vi skal ikke der først. Vi må... Ja. Complete the quest in the living room først. Ok. First quest is first. Det er hit vi skal nå. Oh, shit! Ha! Aha, jeg mistet bare rett og slett. Buzz, look up on the table. Jeg vil trykke på knappen. Checkpoint. Jeg har egentlig det å si. Ja, men hvis du spiller på sånn her, alene, hvis du spiller alene, så. Ja. Og hvis du spiller på Classic server, og ikke en server som skal bli en community server. Så er det litt tøft. Ja. Her, men jeg husker at det var en prinsesse eller noe sånt, som ikke er her nå, tror jeg. Hæ? Da undrer det var et eller annet, jeg husker ikke hvordan dyret var her. Ja, det var en dokke her. I ankelspillet. Dokke? Og så, hvem er det som har veltet glasset sitt? Det er sånn der babydokke. Nei, babies. Ok, skal jeg lese denne boka her da? Welcome to Kitchen Buzz. Do you have a few quests to do here? First you need to find a lost sheep somewhere around here. Den er der! Next task. Nå er ikke den lost lenger.
Next task is to find the piggy which have points for you. Remember to find as many points you can, because it's very important. Good luck. Ja, jeg har 46 av de, så det er ganske mange egentlig. Hei! Får jeg et halvt hjerte igjen? Ah, jeg trodde det var vatten, jeg. Får jeg et halvt hjerte igjen? Og ja, zombie etter meg. Jeg tar den. Nei, søren. Fly. Vi bare flyr opp igjen dit. Jeg skjønte ikke. Inkommende anrop. Obvious. Hvorfor går ikke den der? Hvor er det du er enn da? Skal vi kunne gå inn der da? Det kommer også til å bli litt survival games på serveren etter hvert også, ikke sant? No! Sikkert, nei, når jeg får meg Gears mod, så blir det nok Trouble in Terrorist Town. Det blir rått, ass, mann. Åh, mett deg meloner, Håkon. Har vi lov til å ta det? Åh, vi har lov til å ta det. Åh, bæsj. Åh, endelig litt mat. Masse mat. Konkurrer om de siste blokkene. Hihi! Hvor mange fikk du? 60. Åh faen, jeg fikk bare 20. Uff da! Fostro, uff da. Fostro, uff! Da da da! Uff og da! Jeg liker den effekten i Minecraft, det er når pila treffer veggen, så dreier den sånne splirringer frem og tilbake. Akkurat som de sier sånn, doing. Oi! Ja, doing! Ja, da har... Fistro doing! Fistro doing! Fistro doing! Fistro doing! Hva er det som var oppi der? Mat! Fistro doing! Fistro doing! Nei, jeg burde kanskje ha... Hvis du ikke hadde ikke hatt å ødelegge blokker, gjorde du vel? Potions! Da fikk du potions! Ja, men det var bare én. Jeg tror ikke sneak funker på... Jo, sneak funker på glass. Men det funker ikke på gjerder. Visker du ikke det? Hvordan kommer du over dit? Ja, skills jeg. Ja, jeg jo. Herregud, det er jo. Melon. Sjekk om det er noe sponsjen. En sponsjendrit. Om det er noe inni der? Holy frack! Macaron frack! Nei, jeg tror bare det er Toy Story. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ok, nå har jeg mange potions. Vil du ha noen? Ja. Ok. Klarer du opp til deg? Ja, pro. Sånn. Å, tusen hjertelig. Sikkert. Å, masse vatten. Nå ble jeg skikkelig glad. Nei, vannet er sunt! Hold kjeft. Golden Carat! Mette Snowballs! Nå har ikke jeg plass til meg. Dessverre. Å, jeg kan ta litt. Happy man of change it now. Hvor er det Snowballer? Wish I'm not a nailer, you treatin' like strange when I feel so rough. Du-du-du-du-du-du-du-du-du. Du har vært på en kista nede der. Homo, homo, hæ? Det er en kiste der også, du vet det. Nei, ja. Jeg har vært på alle de der. Iron 99. Vent da, vi skulle egentlig opp der, vi. Nei, vet du hva? Bare fly. Fly opp igjen der. Jeg misforstod litt. Det går fint. Det er lov til å misforstå, Håkon. Å, herregud, han skjøt meg luft av den drittsekken. Shuffle. Så når vi skal komme opp her, har jeg noe strange, stunt health, fire resistance. Hvorfor trenger vi det egentlig? Åh, det her lover ikke godt hvis det ligger fire resistance der. Åh, nå klarte jeg plutselig å hoppe, ja. Jeg klarer det ikke. Nei. Sånn. Vi må holde sammen. Men er det ikke meningen å kunne komme seg opp på denne her, da? Vet ikke. Vent litt. Vi skulle finne...
7? You have a few quests. Find the lost sheep, det har du gjort. Nei, det er det du skal gjøre nå. Var det ikke du som fant den i sted? Nei, ja, jeg vet hvor den er. Jeg fant den, men jeg har ikke fått snakket med den enda. Og jeg prøver å fortelle ting. Du skal ha blokker i Minecraft kunne snakke. Er ikke skeleton her sugde til å skyte? Uff da. Oh, er skeleton heads verdt noe mye? Skeleton heads? Mm. Vet ikke om det er super duper points eller hva det er. Det kan godt enda. Kanskje det er mega points. Jeg har penger på huet forresten. Jeg skal også ha penger på huet. Da er vi mye mer verdt, Håkon. Ja. Shit. Nå føler jeg at det ikke er verdt, eller før så var det ikke verdt noen ting. Nå føler jeg at det er verdt noe. Takk for komplimentet. Da skal du bare svare, hvilket kompliment? Det du ga meg. Jeg ga ikke deg en kompliment. Hold kjeft! Wow! Ok, det der var ikke meningen. Really close. Shit. Noen som vil lære på Justin Bieber? Nei, Håkon, hvis du setter på det da. Da. Bare dropp masse tid. Metafurnancer! Bare gjør sånn her. Hello, dude. Drop the bass. Jeg går opp igjen her da. Det må du ikke. Nei, det må du ikke. Men nå skjønner jeg hvor vi ikke skal. Skjønner du hvor jeg skulle nå? Nei. Kanskje ligger noe i ovnene. Åh! Golden carrot. Power. Wither skull. Ovnene har jeg sjekket. Nei, ikke alle. Hvorfor ikke? For det lå noe i alle. I noen av de. Traitor! Åh, det fantes ikke. Åh, jeg tror jeg var det. Jeg tror det var her vi skulle. Store søv. Har du noe? Møh! Hva? Kjære barn, jeg har kroppen. Send naksklær til. Og store søster. Og to par. Og bitte lille. Bra, bra, bra. Få tøft, det er båten min. Kom ombord, det er båten min. Har du sett min, eller? Hell, det er båten min! Har du sett min, eller? Herregud. Båten din er stygg. Nei. Jo. Penere enn deg, i hvert fall. Du vet at jeg tar det der ganske personlig. Tøft! Søndagsklær til... Mamma! Mamma! Som by the way, skal vi begynne med mod-reviews? Kanskje det, forresten? Oh, kanskje shit. Det. Nå skjønner jeg kanskje hvorfor vi tenkte Fire Seasons. Mamma! Mamma, I'm burning. Har du vært inne i den kisteinen her, eller? Kjeft! Nei. Jeg har ikke drevet å ta den. Oi, vei. Ja, men jeg tror ikke vi kommer oss inn i de kistene. Shack. Shack point. Jeg skal prøve å komme meg gjennom uten å dæve det. Eller uten å burn opp. Det ser ut til å bli relativt umulig. Jeg har ved savhullen, og jeg fikk en bok. Et eller annet, og et eller annet. Det er det som er savhullen. Savhullen. Oi, nå skyter rumpa på søvn snøballer. Det ser litt dumt ut. Jeg ser skikkelig beast ut i denne maske her, ikke sant? Jeg ser skikkelig beast ut i denne maske her, ikke sant? Åh, et sverd! Det er ikke ditt vel? Lost sister. Du er sikker på at vi ikke skal ta stigeparkeren opp her? Oh, best you got to see bla bla bla, the basement, please find her, and don't forget about... Ja. Jeg tror vi bare renner episoden her, og så bare... Fortsetter vi. Ja. Ha det.